2021 så hadde vi et kraftig vindvær her i Sigdal. Og det etterlot seg masse vindfall som måtte ryddes opp i. Det takrøstet jeg driver med her, det er vindfall fra skauen til Anders. Vi lafter stort sett med ovalt tømmer, da vi synes det gir bygga et fint uttrykk. Det er litt mer jobb å forme det, men det har vi gode verktøy til å hjelpe oss med. Det takrøstet her, det er til et vannhus på en plass som heter Damstul i Telemark. Et kjempefint sted som tilhører Kari og Anders Martinsen. Der har de eget sagbruk og ordner det meste selv sammen med sønnene Noah og Isak. Anders Martinsen er en gammel kollega, en veldig dyktig maskinfører, en altmuligmann egentlig. Veldig moro å bli spurt om å få bidra i prosjektet han har der.